Og reporter Zahid Ali jobber knallhardt for at pakistanere skal markere seg i norske paradegrener. Denne gangen dro han med seg sin venn Mudassar og skøytehester Knut Kuppern Johansen for å sette norsk-pakistansk rekord på 10 000 meter skøyter i Vikingskipet på Hamar. Er det skøyteløperen? Hallo. God dag. Velkommen. Velkommen til Hamar. God dag. God dag, Mudassar. Knut, og da skal det bli rekord. Vi skal sette pakistansk rekord, ja. Jaha, og du har ikke gått på skøyter før, eller? Nei, men jeg vet hva det dreier seg om. Hamar er kanskje litt... Ja. Jeg testet det en gang, da brakk jeg ankeren. Hva ser du det, da? Så jeg følte det ut. Det er 17 år siden. Hei, hei. Ja. Oi, hei, fantomet. Jeg ser som fantomet. Veldig bra, da. 10 000 meter her, så det er helt umulig. Det er 25 runder bare, vet du. Det går bra, Challis. 25 runder? Ja. Kaller han for Challis. Challis, ja. Han røyker veldig mye rart, så han har fått det kallet han da. Ja, Challis. Det er ikke Jallis, nei. Det er Challis, ja. Challis, ja. Sokker må man ha på. Der var det en i avgang allerede. Verdensmesteren datt ned. Dette her kommer til å bli morsomt, altså. Det skal ikke være morsomt, det skal være et mesterskap. Ja, det skjønner jeg jo. Det gikk jo veldig bra. Når fantomet skal stå på skøyter, fryser vannet til is. Ja. Ta kalosjene, kanskje? Her må du ta kalosjene, det er veldig viktig. Nødlinger. Ja. Hvor lang tid brukte du på dette her, Kuppern? Persen min er 15.42.9. 15 minutter, 42 sekunder og 9 tiendeler. Ja, vi kan jo stå her og sammenligne rekorder til vi blir grønne i trynet, men jeg liker helst å la skøytene stå for snakkingen. Ja. Det stemmer det med at det lønner seg å barbere pungen før man starter på startlinjen? Barbere pungen? Sånn at det går litt raskere og... Spiller ingen rolle. Sånn blir... Du bør ikke barbere noen ting. Okay, jeg liker en balanse først. Jeg gjorde det! Pass, ja! Oi! I spagaten, der var det. Det hadde ikke gått bedre hvis du hadde barbert pungen der. Ja. Challis. Legg til å være skyterne. Ja, så... Vi har ikke noen verdisaker på oss. Ja, sånn, ja. Skal vi ha med våpen? Jeg skal bare hente min egen. Ja. Ferdig! Hvor kan du gå? Å, fy faen, det skuddet der. Ja, nå er det. Nei, da. Ja. Jeg tror jeg har teknikken inne. Han går ikke den runde, vet du. Ja, nå ligger bra han der. Jeg prøver å holde farta. Hvor langt er det nå? Vi har ikke gått en runde enda. Nå stenger halv og halvannen time. Da kommer disse racere ut på. Så da må vi være ferdige, da. Så da ligger vi i dårlig an. Ja, men se, her kommer seg. Ja. Da er vi jo med deg, jo. Men det er motivasjon nok litt. Ordentlig sekundering, så går det bra. Der, ja. Og nå så her, ja. Oi. Her er det skjulte. Ja, veldig bra. Det er mye folk på skøyteløp, det er helt klart. Oi. Ja, det... Bra ordbruk. Ja, se der, ja. Ja. Jo, dette her ser greit ut, det der. Om beina er proppfylla av melkesyre. Jallis. Jaha, Jallis er ferdig, ja. Kuppern henne. Ja, kom igjen. Hvor mange runder har jeg nå? Ja, to runder. Hallo, bra. Ikke akkurat, Otto! Ikke akkurat!